Så Danmark, nærmere til Nord-Afrika enn til Nord-Norge, nordnorsk versjon. Selv om jeg er britisk, vil jeg forsøke å snakke finnmarking, eller finnmarsking. Dere får ønske meg litt til. Knivskjellodden er det nordligste punktet i Norge, unntatt Svalbard og Jan Mayen og Skandinavia. Den ligger i Nordkapp kommune. Vardø er den østligste kommunen i fastlands-Norge. Kirkenes ligger ved grensa til Russland, 75 kilometer sørvest for Vardø. Gedseroddø er det sørligste punktet i Danmark, Skandinavia og Norden. Tønder er en by i det sørligste Jylland, bare 5 kilometer fra grensa til Tyskland. Grensebyen Padborg ligger 34 kilometer sørøst for Tønder. Kap Bon er en halvøy i Tunisia. På arabisk heter den Al-Ras el-Tayyib. Tunis er hovedstaden i Tunisia. På arabisk heter den Tunis. Ras Ben Saka er det nordligste punktet på det afrikanske kontinentet. Avstanden fra Knivskjellodden til Gedseroddø luftlinje 1964 kilometer, mens avstanden fra Gedseroddø til Kap Bon 1945 kilometer. Avstanden fra Vardø til Gedseroddø luftlinje 1988 kilometer, mens avstanden fra Gedseroddø til Tunis 1977 kilometer. Avstanden fra Vardø til Tønder luftlinje 2024 kilometer, mens avstanden fra Tønder til Tunis 2017 kilometer. Og avstanden fra Kirkenes til Padborg luftlinje 1950 kilometer, mens avstanden fra Padborg til Ras Ben Saka 1944 kilometer. Ja, fra det sørligste Danmark er det nærmere Nord-Afrika enn til det nordligste Norge. Tja, det spørs hva vi mener med det nordligste Norge. Avstanden fra Nordkapp til Tønder luftlinje 1979 kilometer, og avstanden fra Kirkenes og Hammerfest til Gedseroddø er henholdsvis 1913 og 1880 kilometer. Fra det sørligste Danmark, det altså nærmere Nordland, Troms og det meste av Finnmark enn til Nord-Afrika. Men fra de sørligste delene av Danmark er det nærmere det nordøstlige Tunisia enn det nordøstlige Finnmark. Det er helt utrolig.